Å skrive en sång, da kan ta lang tid, og det kan ta kort tid, og i noen tilfeller kan det ta ekstremt kort tid. Og nå skal du få møte to stykker som faktisk ikke alltid vet innholdet eller teksten på den sången de skal synge før de står på scenen. For meg høres det helt grusomt ut, men sånn er det ikke for Åsleik Engmark og Jon Rørmark. Du roper navnet mitt, og det føles. Hjemme koselig. Når du kaller meg, det som en liten bønn. Hjelp på mine knær, jeg vil jo ta deg der. I den mørke aften, jeg fylt av kraft. En liten bønn, du vet jeg tar deg. En liten bønn, jeg tar deg der. Fantastisk versjon. Jeg sikker på at Madonna hadde blitt stolt. Ja, det der spesielt, altså. Det jo fra Popstock i kveld. Ja, det jo da. Hvor vi synger da Madonna på nå. Det var veldig bra, særlig hjemmekoselig. Ja, and it feels like home, og det føles hjemmekoselig. Det veldig fornøyd med den oversettelsen her, altså. Det var veldig bra. Men det jo egentlig ikke for å snakke om Popstock eller hva du gjorde da. Det jo faktisk for at det ute og reise. Ja. Med en musikalsk reisning. Ja, en forestilling som heter musikalsk reisning, rett og slett. Det jo en... Hva det for noe? Det en konsertblanding av stand-up og improvisert konsert, ja, er det riktig? Ja, rett og slett. Ja. Musikk og gøy. Ja. Ja, og for deg som ikke vet hva improvisasjon er, så er jo da at det på en måte tar alt på sparket, eller? Ja, det, altså en samtale er også en slags form for improvisasjon, det vi gjør nå. Vi visste jo ikke at vi skulle si akkurat det vi sier nå. Men det å gjøre det med det du løfter opp på en scene, og framfører noe som liksom skal løftes til å bli et slags sånn, en opplevelsesverk, da. Og du gjør det liksom delvis uforberedt, da kalles det improvisasjon. Men ikke det litt skummelt? Jo, det jo skummelt. Men jeg jo i den heldige situasjonen at jeg har liksom verdens beste improvisatør ved min side. Du jo da. Men det sånn, tror du, som medfødt, eller kan en øve på å bli god til det? Jeg opplever, altså noen har jo et større potensial enn andre. Det kan man vel si, men at det mye trening som ligger bak, det det ingen tvil om. Og du har jo drevet med dette her hele livet. Jeg har drevet med det masse, og det har jo noe med å vite, kjenne hvilke nerver du har, og kjenne hvor du skal. En god improvisasjon må jo ha en viss forberedelse. Altså, du kan ikke gå på scenen og si, ok, hva skal jeg finne på i dag? Så starte med blankark. Det kan bli fort litt kjedelig for publikum i løpet av et kvarters tid. Så må ha tenkt litt. Man må på en måte ha tenkt seg en slags form for dramaturgi, ja. Gjennom det at man vet at man skal i en retning, men det ikke dermed sagt at man vet innholdet i alt man skal gjøre. Det... Nei, og da tenker jeg, da må en jo være kjapp oppe i topplokket da, for å få liksom... Ja. Ekstremt ikke sant? Kjapp! Ja, jeg usikker! Nei da! Nei. Ja, men altså, for det greia jo at det tar jo sikkert imot stikkord og sånn fra publikum. Ja, da, altså, det jo litt av poenget her, at vi gjør dette nettopp for at publikum skal oppleve at forestillingen levende. At ikke vi kommer da med bare noe fiks ferdig nå, så kan publikum bare sitte litt bakpå, men publikum faktisk helt... Altså, vi helt avhengig av publikum for at forestillingen skal ha framdrift. Og når de går derfra, så vil de oppleve at, oi, vi har faktisk vært med å lage denne forestillingen, den var helt unik. I går var vi i Voss, og da sang vi om Johnny og Jon og Elisabeth og sånn, og den sangen kommer aldri tilbake. Den var i Voss, ikke sant? Ja, så bra. Og det litt fint. Jeg tror de husker den. De kommer til å huske den. Men hender det at det får liksom dårlige ord og jerntepper og bare, herregud? Ja, hele tiden. Ja. Men det jo litt av poenget, at det jo ikke farlig at ting tar litt andre retninger enn man hadde tenkt. Folk jo alltid så redde for å krasje, for at det skal gå gærent, og for å dumme seg ut. Hele verden vi er redde for å dumme oss ut. Vi skal være så fine, vi skal ha liksom perleøredobben vår, og alt skal gå bra. Men hele poenget at livet jo en eneste sånn vandring gjennom fra det ene du trodde til det andre, og så må du skifte retning. Sånn livet. Og vi tryner hele tiden, og det er helt fint. Og det kjempegøy. Ja, det kjempegøy. Det gøy. Men skal de tryne litt hos oss nå? Nei, det skal faktisk gjøre noe. Ja, men det er ikke tryning, det er bare livet. For folk tror at det å tryne er farlig, men det ikke farlig, det er bare livet. Er det jo dumme husker. Men vi har jo lyst til å høre litt da. Ja. Har du lyst til å gjøre noe for oss sånn nå her? Ja, altså, vi satt og hørte på Erik. På Erik, ja. Fosnes Hansen. Ja. Tenkte, vi kan jo lage en Titanic-sang. Ja, det er jo helt på sin plass. Det er helt på sin plass. Hva sa han for noe? Han sa at den er nyutgitt i Frankrike, boken. Det sa han.
Det, disse musikerne som han har skrevet om, det var nesten litt juks. Det var juks, ja. Fordi de kom fra... Vi vet jo ikke hvor de kom fra. Nei, men han sa at de kom fra flere ulike land. Ja. Ja. Og så sa han at dette var en veldig, at det var en trist historie, da. For det er sant. Ja. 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 Litt annet. Ja. Ja. Litt sånn... litt trist. Litt trist, men litt sånn gammelaktig. Litt sånn Labelle Epoque. Oi, sant. Var det ikke det? Nei, samme, bare spill. Det er litt sånn Bellman-aktig. Erik Fosnes Hansen, han får aldri nok av bruddet med den gamle Labelle Epoque. Men at musikerne kom fra andre land er ikke sant. Det er bare noe, eller det som Fosnes Hansen fant. Og nå er boken akkurat kommet til Frankrike. Den er helt nyutgitt. Det var fordi Fosnes Hansen gjerne ville skryte litt. Men han skriver altså om død og helvete, og at barn dør sammen med koner, samtidig som Fosnes Hansen tjener millioner av kroner. Ja, det får være... Det var en sånn liten vakker, sånn fin liten sang. Ja, det var en... Fosnes Hansen! Fosnes Hansen, Fosnes Hansen. Ja, han elsker å lese hvert eneste minutt. Fosnes Hansen, Fosnes Hansen. Han har hatt suksess med samme reisens slutt. Ja, det får vi. Oi, det imponerende. Og så sitter jeg her og ler av forlis og koner og barn som dødde og alt. Det er jo lenge siden, men det er jo bare, ikke sant, det som er poenget med dette her er jo at I like her og nå, så er det borte. Selv. Så det å ta opp improvisasjon og se på dette på, det er ikke bra. Det er bare nå. Det er bare nå, det er øyeblikket. Men jeg tenker, tenker du sånn, kommer ordene sånn underveis da? Altså, hvordan det rimer jo, og det er jo morsomt. Hvordan går det her? Jeg tenker jo på hva jeg skal si. Jeg må ikke avsløre alle teknikkene mine, men jeg tenker jo på det jeg skal si neste gang hele tiden. Det jeg synger, det har jeg tenkt ut. Mens jeg synger det, så tenker jeg på det neste jeg skal synge. Når det er tenkt ut, så begynner jeg å synge det, mens jeg begynner å tenke på det neste igjen. Snakk om simultan. Ja, altså, jeg tenker foran hele tiden. For hvis jeg ikke, i det øyeblikket, noen ganger jeg ikke klarer å tenke foran, så stopper, da kan det stoppe. Da må han spille veldig sent. Ja, eller det går jo, men da blir rivene, kan rivene gå litt i hytt og pine. Eller hytt og vær, heter det kanskje. Ja. Så da ender det sent. Ja. Men jeg synes jo dette var helt fantastisk moro. Ja. Har du lyst til å ta en te, eller? Ja. Kanskje det da? Vi må jo også si at vi skal spille i Bergen i kveld. Ja, det skal gjøre det i kveld allerede. Ja. Og de skal jo turnere litt utover... Ja, vi reiser rundt i hele år, vi, med dette her. Så da kan folk få muligheten til å komme med innspill. Ja, ja, få lov til å være med. Og det er en fin forestilling. Vi gjør protestviser og kjærlighetsviser og rock'n'roll og funk og fine ting. Ja. Hymner og nå er det jo fredag den 13. i dag. Oh, og det er jo litt skummelt. Kan du lage noe på det? Ja. Fredag den 13. Det kan vi gjøre. Fredag den 13. musikk. Hva skal du for noe i kveld da? Øyvord? Det er jo litt teit å si, men jeg skal faktisk vaske huset. Du skal vaske huset i kveld på fredag den 13. Ja, og så hvis jeg klarer å vaske ferdig fort, så skal jeg gå ut etter på bilen. Ja. Det kommer til å gå dårlig, vet du. Nei, ikke si det da. Vannet kommer til å lekke. Det kommer til å bli skjønt. Sånn. Det blir fint. Baby, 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 vasking er besettende. For Øyvor, så vasker hun gjerne fredag den 13. Men jeg kjenner liksom det litt skumle, uheldige suset. For hvordan skal det egentlig gå med dette Øyvor-huset? Kanskje hun sklir på en laks, kanskje hun har uflaks. Kanskje hun sklir på et bananskall, hva vet du jeg? Kanskje det går riktig dårlig, kanskje hun faller for en krakk. Kanskje hun får hofta helt skakk for å vaske huset den fredag den 13. Det kan virke veldig selvinnslettende. Du håper at du skal på byen i kveld. Men jeg vet det aldri vil skje, for du vil nok ta kvelden i... kvelden vil bli veldig ulykkelig og spesiell. Ja. Åh, så spesiell! Yeah, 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 yeah.
Den vasker jeg faktisk. Jeg prøver å få tatt ut og høre på hver gang jeg vasker huset. Ja, jeg foreslår at du ikke vasker i dag. Hvis du skal ut, så gå... Kanskje jeg må gå rett ut. Rett ut. Det ikke sikkert det heller så bra, skjønner du. Nei, det ikke. Husk på byen på fredag den 13. Nei, det livsfarlig. Du kommer ikke til å komme inn. Jeg kommer ikke til å komme inn. Det må i hvert fall være veldig forsiktig når det skal komme deg og vi gjøre noe. Og tusen takk for at det ville være vår gjeste. Takk for at vi fikk komme også. Takk for at vi fikk komme. Kjempehyggelig.